Det er så vakkert et lys I mørketiden. Det skumringslys, en veldig stor del av dagen. Tid for lys, synes jeg da, fordi det er jo da du virkelig opplever lyset. Det korte lyset som midt på dagen. Lyset så konsentrert, så presist, og så står det I forhold til noe, nemlig mørket. Jeg har på en måte oppdaget vinteren de siste årene. Jeg synes den tiden helt spesiell. Grått, kaldt, kjipt. Mange synes sikkert at mørketida den kan være rimelig traurige. Men for meg som filmfotograf, jeg synes det bare veldig spennende. For at du nettopp da kan se lyset så sterkt. Jeg har vært nesten litt oppe I øse når jeg ser tunge bygge komme veltende innover kysten vår. Da. You got it going on. I'm a big now. I'm putting the speed controls my hips and feet now. Look at us now. Jiggling, jiggling, jiggling. Oh, with the right now. I'm putting the speed controls my hips and feet now. Got it going, going on. If you got it going on. Okay, dance er kanskje ikke min sterkeste side da. Men nå vil jeg da ta dere med på en reise da, for å vise dere hva jeg mener. For lyset det finnes der ute da. Og også veldig fascinerende personer som jakter dette her smale lyset. Enten gjennom kunst eller på andre måter. Hygrosis. Dette noe som heter tempera. Det linolje. Og egg bindemiddel. Jeg bruker også, for eksempel, kan jeg lage en... Jeg tar sand for å... Bakken ute her. Her fin sand som slipt I... Årtusener antagelig. Og som jeg kan bruke til å... Lage strukturer I og ha en matter overflate I bilder og lage litt ruer og røffer overflate. Vinter og mørketid, det er jo liksom min tid, synes jeg. Det den beste tida for meg. Spend my days in a strange land of earth and sea. Tenker du å danse for å feire mørktida? Ja, januar jo en karnevalstid. Ikke det da? Ikke det januar som en karnevalstid? Og det jo, det hadde jo sikkert med en sånn feiring å gjøre. Da. Og jeg helt sikker på at
Det ble danset intenst her for 1000 år siden, akkurat her vi sitter. Mountain cast in my net, the landscape I'm catching with colors before the night. Mountains cast in my net, the landscape in you are revealed by the stars. I denne tida her, når liksom skya og mørket drar seg til omkring øya her, og da er det greit å krype inn i atelieret her og forsøke å gjenskape det som skjer utenfor. Nå er det konsentrasjon. I spend my days in a strange land of earth and sea. Color and hue is my playground. Dette er jo mitt landskap. Kystlandskapet, fjordlandskapet, fjelllandskapet. Det er jo et fortettet landskap her. Altså, du har veldig mange former på et veldig tett og nært område. Mange spør hva som er så spesielt med lyset her. Jeg sier det at det er ikke bare landskapet og lyset, det er klimaet. Klimaet har enormt mye å si. Dette her med bygene som kommer rullende inn fra vest og sør-vest, og skyene som legger seg ned i fjellet og på en måte skjuler, kanskje halvveis dekker ting og så videre, og plutselig så bryter det gjennom et lys et annet sted. Det er vind, det er mye vær, det er vær hele tiden, og det skifter. Og det kombinert med det sceneskiftet, så er liksom når det går over til mørketid, og tyngden liksom lenger seg over landskapet. Nei, det er nesten ubeskrivelig. Det må bare males. Litt til noen spisspensler her. Vi får frem lys etter hvert. Det er noe en tid for lys, synes jeg, da. Fordi det er jo da du virkelig opplever lyset. Det korte lyset som er midt på dagen, og som er ofte intenst her. Det er kanskje en lystid, rett og slett. Kanskje vi skal begynne å kalle det for lystid. Er det Ørnulf Oppdal lys i dag? Ja, det er grått. Nyanser er grått i dag. Fantastisk. Nå er vi midt på dagen, så nå er det vel på det lyseste, ikke det da, skal jeg tro? Ja, jeg tror det.
Men du synes det greit? Du synes ikke det for grått i dag, altså? For grått? Nei. Det jo helt fantastisk bare å se på himmelen her nå. Alle tror det en grå tone, men der jo mangfoldige tusen. Heller det enn solskitt. Jeg synes grå nyansene er utrolig spennende å jobbe med. Det må ikke bli maling, det må bli lys. Vet du? Ja. Å komme hit ut i atelieret, Sønulf, det er så inspirerende at jeg får lyst til å leke med lyset jeg også. Nei, akkurat å danse sånn det kan. Tror jeg danser fra meg. Ja, jeg skulle jo ønske jeg kunne vært med det nordover egentlig da, fordi at det hadde jo vært spennende å oppleve forskjellene. Jeg kan jo tenke meg Lofoten må jo være utrolig fascinerende på denne tida her nå. Først. Sånn. Kanskje treverket får kuldesjokk. Juhu! Jeg tykker dette er sånn godkjent kunstnerisk monteringsmåte, egentlig. Med borrelås, men for sånne naturutstillinger. Så. Og så drar vi. Bildet kjøpt tilbake til miljøet det tatt i. Rett. Ja, nå står det veldig fint. Det er bra. Mange synes at november er den mørkeste, tungeste og gråeste måneden. Men for meg så er november den måneden med det mest dramatiske og spennende lyset. Lyset er så konsentrert, så presist, og så står det i forhold til noe, nemlig mørket. Og det gjør det fantastisk utfordrende arbeidet. Det er nå en gang slik at vi mennesker trenger rent fysisk lys. Og i mørketiden så er det selvsagt mindre lys, og en kan merke det både på humør og stemning. Og, ja. Men for meg så er det lyset som er nettopp i mørketiden så verdifullt og så dramatisk og spennende å jobbe med, at det veger på en måte opp. Jeg blir rett og slett litt sånn øsende når det er mørkt og likevel bra lysforhold. Det blir litt sånn adrenalinsport å fyke ut og tenke at nå blir det veldig, veldig bra bilde å ta. Men du, vet du så øsende at du kunne tenke deg å danse for å på en måte feire litt mørktida? Ja, det tror jeg. Det synes jeg var en glimrende idé.
Jeg er utrolig glad i disse her gule kanelfargene på en måte, som blir nå når det er vinter ute på kysten. For at nå er det så langt ut at det er utrolig sjelden at det legger seg noe snø, eller at du får denne frostriven. Når du får denne veldig fine sånne kanel-okerfargen, og den fyller nesten hele lufta, den fyller liksom lyset, så det blir sånne veldig fint gult. Gult, klart lys. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare. Litt sånn høy, gjennomsiktig himmel. Her oppe så er det et mye åpnere og mildere landskap. Men det er ganske eksotisk for meg som sunnmøring. For det er noe helt annet. Og jeg har kanskje måttet lært meg andre måter å se etter lyset på, og lete etter lyset på. Hjemme så ser du nesten hvordan det vært lyset utifra vær en dag, for du vet at okay, i dag blir det sånn og sånn, ikke sant? Og da kan det bli veldig, veldig bra. Ja, er det vanskeligere her? Ja, det er på en måte litt vanskeligere, så du må kanskje være litt mer, hva jeg skal si, fint følende. Fordi at du må lete etter den essensen, eller den lille strima som kan komme. Men det handler også om å lære seg å se det landskapet, det bør i alle fall for meg. Og så skal ikke en glemme det at hvis du dreier langt nok ut på kysten her, så er jo Trøndelagskysten en fantastisk kyst som likner også veldig mye på kysten hjemme, med forblåste holmer og skjær og vindklippte tre og disse her fargene som jeg synes er veldig flott om vinteren. Den her okerfargen du får når det ikke er snø. Og der er selvsagt lyset også likt, sånn som hjemme mye, for her er mye vær her også. Hvis du vokste opp på en øy på Vestlandet, så tror jeg du har havet nærmest i syken. Og så er her, selv om det er nå den mørkeste tiden, så er her alltid lyst. Altså det er alltid lyset når du kommer ut hit. Det er selvsagt for at det er ikke så mye fjell, men, og du har åpen horisont, men det er på en måte lyst her, selv om det er mørkt. Så er det mye lettere. Litt galskap da. Du ser altså, det ligger faktisk is på sanden her nå, det betyr at jeg tipper det er en 7-8 kuldegrader i luftet. Det er forferdelig kaldt, men samtidig er det et lite rush da. Det blir litt sånn, du føler det litt svær etterpå da, hvis du tar en rask dukkert. For meg så er det viktig at de som ser bildet heller kan, at det heller åpner opp for egen diktning, eller hva noen skal kalle det, mer enn at ja, det er der og der, og det er neset der, og det er fjellet der. Men i og med at jeg hele tiden bruker naturen som utgangspunkt, så er det selvsagt gjenkjennelige element som folk kan på en måte sette sine egne tanker på da. Og i og med at jeg arbeider bare med film i kamera, så jeg har ikke digitalt utstyr, og jeg gjør heller ingenting med bilder i etterkant, så prøver jeg at det er lyset, naturen selv, i møte med mitt kamera som skal lage bilder. Da. Jeg fikser ikke på det etterpå, og da synes jeg også at det er artig å abstrahere på et vis, nærmest som en sånn klimatisk abstraksjon, for å lage en stemning ut av det mer enn et konkret landskap. Thank you.
Jeg synes vi har vært veldig flinke til å legge inn tradisjoner og skikker i mørketiden som handler egentlig om lys. Og vi hører selvsagt julefeiringer og adventstid og lysfester, lysmesser. Alt det der handler egentlig om lys. Og det å gå inn i Nidarosdomen for eksempel, dette her er fantastisk byggverket. Du får et sånt hus av verden på en måte, av en slags storhetstid. Og hele dette bygget er egentlig, i alle fall deler av det, konstruert i gotisk stil, som handler om å slippe inn lys i katedralen i et fantastisk rosevindauge og i glassmålerier som er der, som det siver lys inn, og det er ja, fantastisk. Satt i Nord-Norge. Det er noe spesielt med å få nordover. Og det er kanskje litt pussig da. Å faktisk reise nordover i... Det blir jo mørkere da. Det er lenger nord vi reiser. Men jeg skal jo finne lyset. Men... jeg tror vel kanskje egentlig de fleste fotografer... Ja... Hadde kanskje gjort det samme. Jeg vet ikke, jeg får se hei en dragning nordover i mørketida. Thank you.
står i veien. Ja, nå må fotografen flytte seg. I mørketiden får jeg en helt egen ro i meg som skaper gode prosesser på atelieret. Jeg vandrer mye i det vakre landskapet rundt meg og skaper bilder som har atskillig mer lys og kontraster i seg enn ellers i året. Nå begynner jeg med første lagene på bildet. Jeg jobber med veldig mange lag i bildene mine. Denne fasen av malingen som er den artigste. Mm. Jeg bare jobber helt fritt. Da. De transparente lagene kan du si, da jobber du egentlig med lyset. Det at du bruker det hvite lerretet, som oppleves som lys. Det er en stor dose nostalgi i bildene mine, vil jeg si. Det kommer ikke utenom. Altså, det bare bor i meg, og jeg trives med det. Jeg kommer stadig tilbake til det. Og det har med en fantastisk barndom og oppvekst. Jeg bodde i byen, så er det klart å se veldig mye på hva andre gjør, og veldig mange ting som kommer inn og forstyrrer på mange vis. Og dessuten så var det jo sånn at når jeg bodde i Italia, så er det jo blå himmel hver dag. Noe jeg synes er kjedelig. I Lofoten får du en ny himmel hver eneste dag, og i løpet av dagen kan den endre seg utrolig masse. Alle de brytningene som er i hver type, og som du egentlig bare må være til stede og oppleve. Hvis jeg skal holde på til en palett og jobbe kun i en blå palett, eller hvordan det er, så går jeg lei. Altså, da blir det for kjedelig for meg å jobbe. Ja, så jeg må ha det variert, akkurat som naturen i Lofoten er variert. Ja, ikke sant. Og lyset, ikke minst. Ja, ja det er jo, jeg har jo året bare en uke nå, og jeg må si det. Det er ganske, jeg har funnet lys allerede, rett og slett. Det er ikke sant. Det er veldig mye å ta når det gjelder. Så det krever litt av deg når du bor her, at du er våken og får med deg alle de her. Du sløves jo litt av å bo i et landskap som er sånn hele tiden, selvfølgelig. Jeg synes jo det er på mange måter magisk. Det er så mange lyssettinger.
For meg så er det noe som har skjedd med allen, at man ser stadig nye ting, og man ser det med litt andre øyne. Og landskapet setter bare mer og mer pris på. Mer og mer pris, og jeg er veldig glad for det, altså. Hva tenker du å danse for å feire mørketida? Å danse? Ja, hvorfor ikke? Alle dager du gjør nå? Henter frem lys i bildet. Jeg er interessert i å se hva som skjer nå. At jeg jobber med vann, masse vann oppå det som jeg allerede har jobbet frem i motivet. Da skjer det litt nye ting i flata. Så hva skal ikke gå? Hæ? Nei. For jo, for så vidt, men på en litt annen måte. Litt artigere måte å vaske olje på. Det er veldig viktig å komme seg ut av atelier, og da kan jeg gå fra atelier og ut i et landskap som dette. Det er en nydelig følelse. Det er veldig sterkt for meg. Jeg føler at naturen former deg som menneske på mange vis. Så for meg som kunstner, så er det å gå i naturen veldig viktig for inspirasjon og for å få kontakt med deg selv og bruke sansene og de tingene der. Jeg synes nesten naturen danser her oppe. Ja. Det gjør jo det. Mange ulike himler og fjellene står rett opp, og havet søgn, og det er veldig vilt og vakkert. For min del går ved havet som jeg gjør det mest av. Det er fordi at jeg er glad i den nærheten til havet og lyden av havet. Og det å gå og studere og se hva som er i fjæra, se ting på nært hold. Men så snur du deg, og så har du fjellet rett bak. Så du har jo liksom fjellet alltid nært innpå deg. Og det er jo veldig sånn stort og voldsomt. Men det er en slags sånn, hva skal jeg si, trygghet i det. Men det er jo fantastisk vakkert med klarvær og stjernehimmel og måneskinn. Og det er jo, du får jo en helt nydelig følelse når du er ute og går i naturen i det sånn type vær. Åh, da er du føler at du er helt alene i den mektige naturen. Når det er fullmåne og nordlys i tillegg, så er det slike forhold at jeg ikke kan holde på med hobbyen min. Musikk
som skal sette i okularet. Der har vi den, ja. Du, Egil, er den første jeg har møtt på denne reisen her, som ikke er kunstner. Men likevel da, så har du veldig stor sans for mørketida. Ja, jeg har det, og det skyldes dels muligheten til å bruke kikkert, da, eller stjernekikkert. Den andre, men andre grunnen er kanskje enda viktigere. Det at en ser så mye farger. Det er så vakkert et lys i mørketida. Jeg vet folk lenger sør, de forestiller seg at mørketida i Nord-Norge er svart, helt uten lys. De tar skammelig feil, rett og slett. Det er skumringslys, en veldig stor del av dagen. Farge, en egenskap, det skumringslyset som jeg knapt har sett andre plasser. Det er jo en stor utfordring å drive astronomi her da. For det at ene siden er været, som er veldig uberegnelig. Og det andre er at du har problemer med at det er så fuktig luft. Sånn at stjernene står og tindrer mye mer enn det de gjør i tørre klima. Ja, det er vakkert. Selv om akkurat pleiadene er så stor utstrekning at jeg får ikke plass til alle sammen i okularet, så jeg må dreie litt på kikkerten for å få det med meg. Hva er det med stjernene og deg da? Det er faktisk en stor naturopplevelse. Og også fascinasjon av ulike fysiske fenomener som foregår. Grubler litt over avstandene, hvor ufattelig digert det er. En blir litt liten av å tenke på det. Er det mye melankoli i mørketida? Nei, ikke for meg. Jeg vet mange sliter litt med akkurat det. Kanskje det har litt med det å gjøre at en gleder seg av det lyset som faktisk er. Ikke fokusere på at det er mørkt og svart, men at en heller ser de skiftningene i naturen døgnet igjennom. Jeg synes det er veldig spesiell her oppe, altså. Ja, den er det. Akkurat så har det vært mer mettning i fargene. Jeg vet ikke hvordan du forklarer det, egentlig. Nei, du får jo en helt... Jeg har prøvd å sette ord på hva det faktisk er, men... Det er nesten som det ligger et annet stoffelig lys over terrenget, over landskapet, som er veldig vart. Ja. Som er...
Ja, det er så vart at hvis du prøver å ta på det, så forsvinner det. Det er ikke uten grunn at folk i Nord-Norge feirer den dagen sola kommer tilbake for første gang. Og det er også, selv om jeg er fascinert av mørketida, så synes jeg også det er godt å se den igjen. Og vet at snart skifter det, det går mot lysere tider. Siste spørsmål, Egil. Kan du tenke deg å danse for å feire mørktida? Nei, faktisk ikke. Danse for å feire livet, ja, gjerne. Men ikke mørketida. Det er noen merkelig grunn. Ok, selv om Egil ikke vil danse for å feire akkurat mørketida, så har jeg samlet en veldig fin gjeng fra Vesterålen og Lofoten for å gjøre akkurat det. Og er vi skikkelig heldige, da, så ja, hvem vet, kanskje nordlyset kommer og danser med oss. Every 11 years, the sun has a temper tantrum. It releases a shockwave, a tsunami of radiation that could wipe out everything. We scientists made a mistake. We made a mistake. And that's why we're issuing this alert now. Whoa, so you're saying that my cell phone won't work? So you're saying that my cell phone won't work? That's when the sun's magnetic field flips, releasing a shockwave of radiation, which will then hit the Earth. Slowly breathe. We're watching it very carefully now. Silent pleasure, darkness revealing. We're watching it very carefully now. Hidden treasure. We scientists made a mistake. Age and unchanged makes me feel alive. Even the darkest night, a light is gonna burn so bright. We scientists made Even a mistake. The darkest we thought night, that the next cycle was going to be quiet. Well, some of our data bright. Was off by a factor of 20. And that's why we issue this alert now. We made a mistake. So you're saying that my cell phone won't work? Put your hands together, let's party. So you're saying that my cell phone won't work? Put your hands together, let's party. So you're saying that my cell phone won't work? Nighttime dreaming by the ocean. If you wind up the mainspring of a clock too much, boy, it comes out of control.
It's the same thing with the sun's magnetic field. It literally flips every 11 years, releasing a shockwave of radiation. That means we have to start thinking about reinforcing our satellites. Even in the darkest night, a light is gonna burn so bright. Even in the darkest night, a light is gonna burn so bright. How can this happen? How often you say?